Som boligeier støter du på flere ulike former for skatt med vidt forskjellige regler. Noe lett å forholde seg til, noe vanskelig, og fallgruvene, ja, de mange. Kanskje driver du med utleie og usikker på om du må betale skatt på leien. For når egentlig leieinntektene skattefrie? Og når må du betale skatt? Hvordan sikrer du at du får med alle fradragene du har krav på? Her får du en enkel og effektiv innføring i boligskattereglene. Kanskje blir ikke innleveringen av skattemeldingen like vanskelig neste gang.